Bare det der med pipe. Let's have some fun, this bit is sick. But then I do, then I might miss you, baby. Herregud, det lukter skikkelig blyantspiss. Blyantspiss? Nå er det som du fikk orgasmen, liksom. Satan, det stinker. Er det de orgasmelydene mine? Jeg vet ikke hva det er en gang, men se, det er en drage, det er en harsdrage. Frida. Nei, jeg skal ikke spise den. Ikke spise den. Nei, tid på den. Sorry da, jeg skal la den ligge der. Hvor lang tid står det? Sånn, to minutter. Ja, det er den. Det er noe med den som jeg har lyst til å dele den. Ok, det er nikotin. Gud. Har. Nikotin. Har. Jeg vet ikke, jeg sa noe bare... Fuga! Fuga! Oi, det var deilig. Det er den der vinter som har snappet av, ikke jeg vet? Jeg vet det, jeg dør. Jeg slår hodet i baken, og så bare... Sånn om jeg ikke er skadet min fra hodet. Nei, jeg er ikke skadet, jeg bare... Jeg vil gå til Jesus! Jeg vet ikke. Hva skal ikke dere gjøre nå? Jeg skal hente penger. Ja. Ja. Vi er på et mentalt sykehus. Ja. Ja, det er vi. Ja.